President, Høyre ønsker å sikre familiene fleksibilitet og valgfrihet, sånn at de kan ordne livene sine sånn som de selv ønsker. Høyre har tillit til at familiene selv vet best hvordan de skal ivareta barna sine behov, samtidig som at deres egen hverdag skal fungere godt. Kontantstøtten er en viktig ordning for de familiene som ønsker seg det. Høyre vil legge til rette for gode familieliv. Kontantstøtten, den handler om omsorgen for ungene våre, det aller fineste vi har. Høyre er glad for at vi står sammen med Fremskrittspartiet og Kristelig Folkeparti, og da med regjeringen når det gjelder å styrke kontantstøtten for de yngste barna. Men i likhet med KrF og Frp, så er Høyre veldig skeptisk til å fjerne retten til kontantstøtte for barn mellom 2 og 3 år. Vi er opptatt av at trygghet og tid er viktig for barns oppvekstvilkår, og derfor så ønsker vi å styrke familien som barnas viktigste fellesskap. Og i familiepolitikken så ser vi at Fremskrittspartiet og Kristelig Folkeparti og Høyre gjennomgående er opptatt av at familien er det viktigste rammen og fellesskapet for barns oppvekst. Og vi er også bekymret for at fokuset på familien blir satt til side, og at for Høyres del så er vi veldig bekymret for at likestillingen dominerer mer og mer av det som er knyttet til barnas oppvekstvilkår å gjøre. Og jeg registrerer at det ikke bare er Frp og KrF som er bekymret for regjeringens utvikling men på det området her, men at det også er representanter fra regjeringspartiene som er veldig sterkt bekymret. Og Høyre er veldig enig i representanten Ramsøy fra Senterpartiet, som går hardt ut mot likestillingsministeren. Og representanten Ramsøy fra Senterpartiet er i Vårt Land 14. november veldig bekymret for at likestillingspolitikken har tatt overhånd, og Senterpartiet savner et helhetlig fokus på familiepolitikken. Representanten Ramsøy sier i det intervjuet at sitat fra 14. november i Vårt Land: ta for eksempel likestilling, at flest mulig deler foreldrepermisjon likt ser bra ut på statistikken, men er det god familiepolitikk? Og videre: det som er best for likestillingen og det som er best for familien er ikke nødvendigvis det samme. Sitat slutt. Ramsøy etterlyser en familiemelding. Det ble jo fremmet sist under Bondevik II-regjeringen, og jeg er glad for at det nå helt klart og tydelig viser at det er veldig uenighet i regjeringen om hva som skal være regjeringens familiepolitikk og likestillingspolitikk, eller i hvert fall at man går så langt at Senterpartirepresentanter i Stortinget går ut i aviser, også den som har ansvaret for familiepolitikken, og sier at nok er nok. Nå må vi ta hensyn til barna, nå må vi ta hensyn til familien, og at ikke likestillingspolitikken skal ta fullstendig overhånd og være styrende for det som har å gjøre med barnas oppvekstvilkår og integreringspolitikk, og hvordan vi skal styre familiepolitikken. Det har skjedd mye de siste årene med utviklingen i barnehagen, endringene i kontantstøtteordningen, detaljstyringen av foreldrepermisjon, og det er Høyre bekymret for. Vi ser at det er systematisk, så fjerner man mer og mer valgfriheten og fleksibiliteten for familiene, fordi man ønsker å nå andre behov som ikke først og fremst handler om familiens muligheter til å ta vare på ungene sine, til å organisere hverdagen til det beste for familien. Men jeg er glad at Kristelig Folkeparti og Fremskrittspartiet og Høyre står sammen om å ønske mer valgfrihet til foreldrene, og at vi nok en gang sier tydelig fra om at mer detaljregulering og
det å frata familien valgfrihet er feil vei å gå.